Nå har vi suttet vårt eget Leeds-øl. Det heter da altså North Stand Penalty Beer, som inneholder en flik av Allen Road. Denne gangen har vi laget et fantastisk, deilig, vil si elegant øl, som er lettdrikkelig. Vi har til og med hatt et par hemmelige ingredienser i dette ølet her. Smaken av seier, har jeg hørt. Så vi har til og med hatt litt av straffemerket fra Allen Road i ølet. Så det er en helt unik ingrediens som ingen kan på en måte kopiere. Storyen er jo rett og slett det at vi er borte i 2010, 8. mai. Meg og Thomas, min fatter, vi opplever dette her. Vi vinner, så rykker vi opp. Vi vinner etter mye dramatikk. Vi stormer banen. There's the final whistle. Leeds United are promoted. They put their supporters through it all again today. The three-year exile. Jeg må ha et minne av dette her. Jeg løper bort for North Stand. Stapper fingrene ned i jorda. Jeg ser straffemerket. Jeg bare stapper fingrene rundt det og graver det opp. Putter det i lommen. Og er bare helt... Det er spennvilt. Vi fikk en idé, vi måtte lage et øl, det måtte hete noe, vi måtte ha noe, det måtte være noe spesielt, det skulle være vår egen blanding. Så det straffemerket, det hadde jeg fremdeles, og har fremdeles deler igjen som vi kan lage mer, men deler av det straffemerket er oppi dette ølet her. Derfor North Stand Penalty Barrier. Vi har jo en del medlemmer i Bergen Wild som er relativt ølinteressert, og har snakket løst om det, at det hadde vært kjekt med vårt eget øl, og så spurte jeg hva som skulle til for at vi får produsere vårt eget øl. 2000 liter, sa de. Så sier vi, det er jo ingenting. Det selger vi før jul hvis dere er raske å produsere. Vi produserer en lys, blond ale, som skal være lettdrikkelig for alle, og det skal være godt med humle og god smak i den.